Marvels nyeste, Black Panther, var jo den første superhelten med afrikansk opprinnelse i amerikansk mainstream tegneserie. T'Challa drar tilbake til hjemlandet, det teknologisk avanserte afrikanske landet Wakanda, for å ta over tronen etter sin avdøde far. Og problemer skjer. Så Black Panther er jo en svart superhelt. Han er fra Afrika, den svarte delen av Afrika, så det er vel mest svarte folk med i filmen også? Ja, det er det. Det er faktisk helt motsatt av sånn det pleier. Det er bare svarte folk med så vidt et par små hvitinger med for good measure. Og heldigvis. Og det er ikke tull. Hvite med dialog tror jeg er 2 stykker. Jeg synes det er kjempeartig og kjempebra. Det vil jo være veldig standard å ha med 1 eller 2 svarte, og så var det liksom mest hvite folk fortsatt. Men sånn er det altså ikke her. Nesten alle prater med afrikanske aksanger også, og det foregår stort sett i Afrika. Dette er jo egentlig en film som feirer afrikansk kultur, men ikke på en veldig påtatt måte heller. Det dreier seg om folk fra Afrika, så det er det masse afrikanske greier da. Det er liksom ganske logisk egentlig. Veldig bra kjønnsbalanse er det her også. Det er til enhver tid nesten like mye damer og menn på skjermen, som heller ikke føles påtatt. Alt det der har de virkelig fått bra til, så for det. Historia her er egentlig ikke noe spesielt nytt, men den har litt sånn freshe elementer også, og det føles som det er ganske mye. Det er en ganske sånn stor film. Jeg synes filmen balanserer veldig bra at det ikke er veldig sånn svart-hvitt, no pun intended. Hvem som er snille, hvem som er slemme, hvor slemme eller snille de forskjellige er, og så videre. Hvem har rett? Det er litt flytende. Det brister litt etter hvert. Men ja, stort sett så synes jeg at det var litt sånn her, ja, det er jo faktisk ikke helt sånn. Det er litt sånn gråzone. Og filmen er jo innom en del viktige, ordentlige temaer. Og det føles liksom litt mer komplekst enn din run-of-the-mill Marvel-film. Men jeg synes det var veldig nære på å bli litt kjedelig til tider. Men det ble ikke direkte kjedelig, altså. Jeg har ikke noe å utsette på skuespillet her i det hele tatt. Eller faktisk så synes jeg et par ganger at han Andy Serkis har en liten tendens til litt overspill. Utover det så er de flinke. Jeg vil kanskje dra fram Michael B. Jordan som litt ekstra god. Og så synes jeg hun Lupita Nyong'o og hun har bare et eller annet ved seg som jeg likte. Chadwick Boseman gjør også en god jobb altså, men det var et eller annet med Michael B. Jordan. Pluss at kroppen hans, ass. Woo, damn! That boy been working out. Men mitt hovedproblem med filmen, actionen. Det er ikke akkurat noe gærlig med actionscenene, men det er heller ikke noe spesielt. De er ok. Ja, det er noe gærlig faktisk, og det er shaky cam. For ristete, hektisk kameraføring. Og jeg kan bare ikke forstå hvorfor jeg må drive og klage på det gang på gang på gang! I film etter film etter film. Der er det ingen som vil se det fordømte shaky cam-møkka. Ok, sorry for den lille utblåsningen. Jeg blir bare så innmari irritert at de ødelegger det. Ødelegger filmer med det. Men ja, det er ikke sånn super shaky cam her, det er ikke det. Men det er for mye klipping. Du får ikke med deg hva som skjer. Det gjør at det ikke er noe kult å se på. Og så synes jeg heller ikke at slåssinga eller koreografien har nok panache eller særpreg. Du får ikke noe inntrykk av at Black Panther er en super badass. Det bedrer seg litt i siste akt av filmen. Da er det en ganske grandios actionscene som funker ganske bra, men fortsatt så mangler det litt sånn flair, liksom. Men uansett, filmens store styrke er at den er laget med respekt, helt uten hvitvasking og så videre. Men igjen, det blir litt rart at de prater engelsk når de er i Afrika. Og hvorfor snakker sjefene for noen sånne afrikanske stammer engelsk sammen på et møte uten noen amerikanere eller engelskmenn? Er ikke det litt merkelig? Det bare føltes litt rart. Gjerne rett på meg hvis de prater engelsk overalt i Afrika med hverandre. Det er en kompleks historie som tar for seg noen ordentlige problemer og så videre. Filmen føles ikke så lang som den er, synes jeg. Actionen er den store nedturen, veldig synd. Jeg tror vi fortsatt er på en 7 av 10 til Black Panther. Det er ikke en supersterk 7-er, dessverre. Ok, kommenter, abonner, like eller dislike. Har du tenkt å se Black Panther på kino? Hva er din favoritt Marvel-helt som vi har sett i de nye filmene?